Så nå er jeg veldig spent på å se hvordan matchbildet på denne kampen vil se ut. Skal tempo gå balls to the walls, eller blir det litt roligere? Der er det. Fuck. Disse kjenner hverandre vel ganske godt fra før, så jeg tipper at de har trent ganske mye, så da blir det jo litt sånn meta-jutsu, hvis det skal være litt fancy ordbruken her. Det blir jo alltid litt sånn at jeg vet og du vet. Vi ser hvem som har funnet den beste strategien. Her får vi litt det jeg kaller stående 50-50. Doble grep, rumpa ut, veldig defensiv stilling. Altid vanskelig å bryte ned. Ja, nydelig Chimata. Feilet litt på slutten, men det var et nydelig kast. Men Kenneth endte på topp. Altid litt problemer med disse tradisjonelle judokastene, at vi har disse gjennomrullingssituasjonene. Det blir liksom for mye dreiemoment, og i det vi lander så blir vi rotert videre. Men for all del litt dagens flotteste kast. Men med et litt uheldig resultat her for Espen. Men skal ikke Kenneth nydelig igjennom på topp her, så all kredd til han også. Nydelig kontering. Her er vi en type legg-vive-posisjon. Nishir, halvgard. Kenneth hadde gode grep, så var helt klart til å passere. Men Espen får han tilbake i lukket guard, og nå dypt inne på en crossstroke. Eller, jeg vil ikke si dypt, men trusselen er definitivt overhengende her. Men velger nå å finne en annen strategi. Jeg synes han skulle holdt seg på dette kragegrepet som så såpass bra ut allerede. Så Kenneth her nå har jo kun en defensiv jobb. Han prøver å bruke tid for å komme seg ut av lukket guard. Espen begynner å åpne opp, setter opp en knee-shield. Ser ut som han er på en loop-choke-trussel der også, som han snur inn. Nydelig sweep. Men får ikke helt fullført den siste fasen der, så vi ser får kun en fordel. Kenneth henger med på topp. Og den medtagelen der er Kuchigari, så vi han prøver en tidligere runde. Da lykkes han ikke. Nå lykkes han veldig godt. Og med ypperlig grep til å passere. Fin takedown. En av mine personlige favoritter også, så alltid gøy å se det man selv gjør som kommentator på matta. Det er en litt skummel loopshock her gående. Men det så ut som Kenneth var ikke for bekymret. Men trusselen var det definitivt. Vi ser nå at Espen her har spilt denne litt lave knee-shield-garden ganske mye, så det er tydeligvis en posisjon han er veldig sterk i. Så jeg har vel sett han spille denne på begge sider, både på høyre og venstre side. Så sist gang så var det vel en loopshock som ble inn til en type saksesweep. Nå er vi tilbake i lukket guard. Kenneth foreløpig opp med 4 poeng. Vi har rett under 2 minutter igjen av runden. Så disse ser ikke dere på
på opptaket, men Espen gikk vel en relativt, jeg skal ikke si lett kamp, men den kostet ikke så mye energi, og Kenneth har nok litt, brukt litt mer energi enn i den forrige runden. Men ser som begge fighterne her i Habrua Kombis, så får spilt videre. Jeg ser det igjen, rett inn på denne nisjegarden med kragegrep. Prøver seg på denne saksesvipen igjen. Så det denne saksesvipen, loop-choke-kombon vi ser gående. Problemet litt grann jo at nå har vi jo sett disse kombinasjonene 2-3 ganger tidligere i kampen. Så det betyr jo også at Kenneth nå har fått smak på disse teknikkene. Så nå det liksom ikke det overraskelsesmomentet som henger mer i. Så nå det rett og slett om, om Espen her klarer å force disse teknikkene, for overraskelsesmomentet er borte. Men sånn er det jo masse jiu-jitsu-kamper, så det ikke nødvendigvis noe galt i det. Men det kan være greit å ha en backup-strategi. I hvert fall i disse siste fasene, at vi prøver på noe annet enn det vi har gjort. Men nå ser vi jo også at Kenneth her er jo litt i overlevelsesmodus. Så det begynner å koste denne kampen. Så tydeligvis at disse grepene er utrolig sterke og vanskelig å bli kvitt. Og selvfølgelig alltid tungt å stå i en sånn type garden med brutt positur. Siste triangel i lomoplata-forsøk. Jep. Spådde det rett før det skjedde. Det var selvfølgelig helt riktig tenkt. Vi tar sjansen når matchen kommer over. Veldig underholdende kamp igjen. Kenneth gikk fortjent seieren ut. 4-0. Kjempeunderholdende kamp. Gleder oss til finalen.